Ja, det er sant. Pinsens bølger og pinsens vind, den blåser enda i dag. Og det ønsker vi også å få vårt møte her i kveld. Og sikkert har vi vært med noen og hver i bønn at det må skje. Vi er avhengige her. Uten meg, sier Jesus, kan dere ingenting gjøre. Vintre, greina må bli vintre. Så er det nyttesløst å kalle seg vingren. Den må ha del i vintres rot og fed. Men vi skal i dag slå opp i Markus evangeliet i det åttende kapittel. Markus evangeliet åttende kapittel. La meg bare først si hjertelig takk for offergaven som jeg samler inn. Det er underbart å få lov til å være med og virke, og at Herren gir det som vi trenger til dette. Og for oss som dreier seg ikke om store, mektige, kostbare arrangementer. Vi har ingen programmer, vi har ingen artister som skal ha skyhøye lønninger for å være med. Vi ligger på det enkle plan, sånn som det var i den aller første kristne tid. Samledes på salen, de hadde Herrens ord. Sånn var det. Og sånn lød jo talen før oppe skyen for. De skulle stille være til pinsekraften kom. Og sånn er det overalt i Guds menighet. De bør være helt stille, holde helt kjeft. Helt inntil pinsekraften kommer. Da kan vi begynne å synge, da kan vi begynne å vinne, da kan vi begynne å tale. Det er det det er sånn. Pris det her. Så takk skal dere ha. Takk til Færøyene som har støttet stort i denne tida med misjonen og sendt et stort oppforvert med i tjenesten som jeg driver også når det gjelder Ågetun. Så jeg takker til de spesielt. Mange av de er der ute og lytter til møtet her i kveld, og mange andre også som er med i her og der og med og støtter. Takk skal dere ha alle sammen. Herren elsker en glad giver. Det ligger legedom i det å gi penger i korrekten. Er du klar over det? Men det er bare først og fremst hvis du gjør det med et glad hjerte. For det står et glad hjerte er god legedom for hele legemet. Så hvis du gir så at du er glad, og er glad for du gir, så kan du forvente at du blir bedre i sykdommen din. Det tror du på. Vi tror jo på hele Bibelen, gjør vi ikke det? Men nå skal vi lese det som jeg kunne gjøre her ifra Markus 8 og vers 22. Oi, oi. Her kommer det ramlende. Og der er det står slik, og de kom til Betsaida, og de førte en blind til ham, og ba ham røre ved ham. Og han tok den blinde ved hånden, og førte han utenfor byen. Og han spyttet i hans øyne, og la sine hender på ham, og spurte han om han så noe. Og han så opp og sa, jeg kan se mennesker, for jeg ser folk gå omkring liksom trær. Så la han atter sine hender på hans øyne, og han så klart, og han ble helbredet, og kunne se alt tydelig på frastand. Pris det her. Det er en av de merkelige beretningene som vi finner i Guds ord. Og den står ikke gjengitt på den måten i noen av de andre evangeliene, men det står her under Markus 5. Så er det at jeg skal tale om noe her i kveld, og vet ikke hva du forventer, kanskje du har tenkt, hva ville Jesus ha talt om hvis han hadde stått på talestolen i kveld? Hadde han valgt en tekst fra Bibelen? Eller sannsynligvis hadde han kommet med helt nye ord, for han er ordet. Ja. Men vi kan ikke komme med helt nye ord som vi finner på. Det er alt for mange predikanter som finner på nye ord. Visjoner, jeg hadde en visjon, jeg hadde en drøm. Og plutselig ble det et tillegg til Bibelen. Jesus kunne komme med sine visjoner. Han kunne komme med nye ord. Ja. Han var ord. Ja. Og det lå i ham stadig nye ting som han kom med. Men vi må holde oss til ord. Den som taler, sier Peter, han taler som Guds ord taler. Og det er det som er det her. Så hva ville Jesus ha prekt, eller ville ha apostlene ha prekt om? Hvis jeg hadde spurt Jesus, så ville han ha, og spurt han om råd, så ville han tagelig sagt, hvis det er meg du ønsker å tale om, Torkil, så kan du begynne fra 1. Mosebok 1. For de første to ordene i Bibelen, det er i begynnelsen, og jeg er i begynnelsen. Så du kan begynne der. Så kan du preke deg gjennom 39 bøker i det gamle testamentet. For jeg sa det jo at alt sammen taler om meg. Så hvis du vil ha en tekst som taler om meg, så kan du lete der.
Og finne frem der, og så kan du be om åpenbarelse, så skal jeg åpenbare ordet, så alle skjønner at dette er Jesus han taler om. Det er ikke Moses, og det er ikke Josva, og det er ikke profeten i seg selv han taler om, men det er den ånd som var i profetene for Jesus Kristi vitnesbyrd. Det er det som er profetordets ånd. Halleluja. Så kan du jo, hvis du vil tale fra det Nye Testamentet, så kan du jo tale fra hvilken som helst av de 27 bøkene der, inkludert evangeliene, for det er Jesus det taler om. Det er Jesus som det dreier seg om, så vi har et rikholdig bibliotek å kunne tale om, pris til Herren. Det er alle de bøkene, det dreier seg om Jesus, for Jesus han er ordet. Han er ikke bare som han, noen vil si at han... Han er noe som kan få på plass her, for den blender meg. Han er ikke nemlig, det er sånn som hender i... Ok, han er ordet. Hvis han nå bare hadde vært en tredjedel av guddommen, så kunne jo han ha vært en tredjedel av ordet da. Men det er ikke siden at første person har noe av ord, og andre person har noe av ord, og tredje person har noe ord. Jesus, han er hele ordet. Ja. Han er hele ordet, priser. Så det tror vi på. Ja. Så hvis du ber til Gud og sier, kjære Gud, vis meg Jesus. Jeg ønsker å se Jesus. Så vil Jesus si, hvis du vil se meg, så gå til ordet. Ja. Ikke prøv å se hvordan de gamle kirkekunstnerne uttrykte meg, Michelangelo eller Rafael eller noen av de andre kirkene, Henrik Sørensen som har malt Jesus på masse altertavler i de norske kirkene. Det er ikke slik at du må spørre dem hvordan ser Jesus ut? Det er bare ånden som kan forklare ham. Og hvis du sier, vis meg hvem Jesus er, så sier ånden med en gang til deg, da må du gå til ordet. Det er ordet som forteller hvem Jesus er. Så var det Paulus, han sier jo der i, Paulus sier et sted der i Bibelen, han sier at han sier at har noen, heretter kjenner vi ikke hverandre etter, lenger etter kjødet, så sier han, har noen kjent Kristus etter kjødet? Så kjenner man ikke lenger på den måten. Det er ikke si det. For kanskje møtte Paulus noen av de andre 12 apostlene, og andre på sin tid. Jesus ble jo sett i lys levende skikkelse, der han gikk på to bein opp og ned i gatene, og inn gjennom lukte døra kom han, og de så han stod der og preket. I dag etter dag, uke etter uke, han stod jo der og talte, så er det at noen kunne si til Paulus, du skjønner, vi har sett Jesus, vi vet det, det har ikke du. Det har ikke du, du var ikke på de møtene, derfor fikk du aldri se Jesus. Så sier Paulus, jeg vet ikke om Paulus noen gang så Jesus som legemlig, i legemlig skikkelse, det sier ikke Bibelen noe om. Og ikke sier han det selv heller. Men han så han i det åndelige. Ja. Så derfor så sier han, hvis noen av dere synes det er så stort og har sett Jesus, så bare glem det. Han sier, for han er ikke sånn lenger. Nei. Har dere kjent Kristus etter kjødet, så er han ikke sånn lenger. Hvis dere skal kjenne Jesus i dag, så må du kjenne ham sånn som den han er når han kom på pinsedag i ånden. Han kom ikke nemlig på pinsedag i kjød og spaserte rundt omkring der, men han kom i ånd. Det var Jesus, han sa en liten stund, skal jeg bort fra deg, så skal jeg komme igjen. Og når dere kommer igjen, så skal dere kjenne at det er meg som er iblant dere. Og det var jo det han sa til, jeg skal være med dere alle dager. Ikke legemlig, i sin mannskikkelse, men jeg skal være med dere alle dager, pris til Herren. Så sånn er det, det er evangeliet. Nå er det jo veldig mange som, vi har et fotografi av Jesus. Ja, visst har vi det. Vi har et fotografi. Og du verden, det er jo festlig på søndagsskolen. Du fikk et bilde av Jesus. Hvis du hadde møtt opp tilstrekkelig mange ganger, så kunne du fått et bilde av Jesus. En som en slags hippiefigur fra 80-tallet, med langt hår, og enda hele meningen preka imot det. Ingen mann måtte ha langt hår, men Jesus, han ble delt ut som en reklame for langt hår. Men nok om det, det var liksom den Jesus. Og jeg sa til Børre, kanskje så er det sånn at alle disse Jesus-figurene, som alle sammen er også like, alle sammen er like bilder, kanskje er, ingen vet jo hvordan Jesus så ut. Hvis du skal lese i Høysangen, så han helt annerledes, helt annerledes. Han sier, ikke bry deg om mitt hår er kruset og sort, og ikke bry deg om det og det. Da fremstilles på en annen måte. Men ingen vet hvordan Jesus så ut. Og kanskje de bildene, egentlig bare er et bilde på sånn som antikrist kommer til å se ut. Det er slik at de vender seg godt til at når han kommer, det er jo Jesus. Det er jo sånn vi kjenner ham helt fra søndagsskolebildene. Jeg sier ikke det er sånn, men kanskje er det sånn. Så la oss i hvert fall legge vekt på det som Bibelen sier, det er å kjenne ham i ånden. Ja.
Og kjenner han i ånden. Halleluja. Han du vet, som jeg sa, mange av de som jeg leste just nå, for de har jo en foredragsturné med visning av bilder og så videre, fra Likkledet i Torino. Likkledet i Torino, du vet, Likkledet som lå over Jesu legeme, da la han der inne i Josef fra Arimatias grav, så la de et klede over hans ansikt, og i det fenomenale kraften, i det han ble reist opp av Guds kraft fra de døde, i det han ble reist opp, så skjedde det en fotografering han som viser bildet hans på dette likkledet i Torino. Jeg har ikke sett selve kledet, men jeg har jo sett massevis av bilder om det, og har lest det i bok om det også, og det er jo interessant nok. Og så kan det kanskje være det, at det er et fotografisk bilde av Jesus på det likkledet. Men i tilfellet så er det jo bare den vanlige religiøse Jesus, den døde, som de har på altertavlen sine, som de har på glassmaleriet sine, stein, det finnes ikke liv. Nei. Så jeg er ikke noe interessert i å drasse rundt med et likeklede av Jesus, med et bilde av en død Jesus. Jeg ønsker at Jesu ånd skal forklare hvem han er, gjennom åpenbarelse i ord. Det er det som er å forklare hvem Jesus er. Takk og lov og pris. Ja da, det er et hav å øse når det gjelder å kjenne Jesus i Bibelen, er det ikke det? Så hvis du vil lære han å kjenne, så er det et hav å øse. Men Johannes han skriver, og det er notert meg dette verset i Johannes evangelium 20, vers 30, og jeg har sitert det mange ganger, og du har lest det. Og mange andre tegn gjorde Jesus for sine disiplers øyne. Tegn som ikke er skrevet i denne bok, men disse er skrevet for at dere skal tro at Jesus er Messias, Guds sønn, og for at dere ved troen skal ha liv i hans navn. Så går han videre i 21, og vers 25, kapittel 21, vers 25, så sier han, men det er også meget annet som Jesus har gjort. Skulle det skrives hver ting for seg, da mener jeg at ikke hele verden ville romme de bøker som da måtte skrives. Nei, hvis det skulle skrives om alt Jesus har gjort, bare det han har gjort for deg, så måtte jeg lite bok bare om det. Og hvis han har, hva ville du ha ønsket at skulle være skrevet i Bibelen om det han har gjort for deg? Vil du ha redigert, eller ville Jesus fritt kunne skrive hva han har gjort for deg, og hva han har funnet ut om ditt liv, og skrive om det, og så videre, og så videre. I hvert fall så er det slik at hele verden vil ikke romme de bøkene som da måtte ha vært skrevet. Neida, Bibelen sier at det første mennesket, det var jo Adam, det første mennesket var av jorden, og det var jordisk. Ja, men hva sier det? For Bibelen taler om Jesus på den måten. Det første mennesket var av jorden jordisk. Det første mennesket på jorden var ikke Jesus. Ja, men var ikke han andre person som spaserte rundt omkring? Han hadde inget legeme, for han ble født i Betlehem. Husk nå det. Det var ingen evig sønn som gikk omkring på noen gullgater i himmelen. Landet den gamle religiøse skrøna for en gang blir fjernet fra din tanke. Gud har ingen evig sønn. Den evige sønnen som skulle bli født av en jomfru, han var ikke evig sønn. Han var evig i Guds plan, men han var ikke evig som en skapelse. Han lå i Guds plan, akkurat som alt som Gud har skapt, det lå i han fra evighet. Så lå det også en sønnskikkelse som Gud ville gi seg selv for å bringe frem det fullkomne sonoffer, så måtte han bli menneske. Måtte være øye for øye og tann for tann, menneske for menneske. Ikke en okse for menneske, og en sau for menneske, og en turtelu for menneske, men et menneske for menneske. Derfor ga han seg selv et legeme. Han kan seg selv et legeme. Derfor så sier Esaias i det 7. kapittel, en jomfru skal bli fruktsommelig og føde en sønn. Og hans navn skal være Gud med oss. Emmanuel. Ikke sant? Så det var denne jomfruen, og hva var det? Da det står at det er Guds enbårne sønn. Det er den eneste sønn han har, det er når han ga seg selv et legeme. Han hadde ingen fra evighet, men det er den enbårne sønn. Bibelen sier da, som jeg sa i 1. Korinther 15, at det første mennesket var av jorden jordisk. Det annet menneske, sier Bibelen, det er Herren fra himmelen. Det er Jehova fra himmelen. Det andre mennesket var ingen ringere enn Jehova fra himmelen. Var det Jehova fra himmelen? Ja, det var Jehova som ikledde seg kjød for å utføre den oppgave som han måtte utføre for å bli en soning for all verdens synd. Sånn er det, og det kjenner vi det veldig godt til. Men vi finner i mange variasjoner av Jesu virksomhet. Når Jesus opererte her nede, så finner vi alle mulige varianter, og han møtte under sin tjeneste, om man ikke kan si alle mulige, tenkelige og utenkelige, men han møtte alle hovedkategorier
av avarter, av sinnefallet, av sinnefallet. Han møtte faktisk, han møtte alt som det syndige andre menneske, Adam, representerte. Han møtte alt som et menneske kunne oppleve av fall og nederlag og syndefall, både på den menneskelige, politiske, kulturelle og religiøse fronten. Og Jesus, han avslørte disse forskjellige genene og disse spillene og disse ytre kamuflasjene som menneskene dekker seg med. Han ser bak denne religiøse fasaden, med alle sine flotte uttrykk, de har fasta, og de har bedt, og de har svære bønnedusker, og de har fasta, så de nesten er ukjente, du kjenner ikke hjem, for de gjør ansiktet i alle mulige slags rykninger og trekninger, og ser så miserable som mulig for å få illustrert hvor mye de har fasta. Så sier Jesus, bak alt dette, så er det bare en kalkagrav. Det ser flott ut på utsiden, de stryker det med kalkos, men inni er det dødninger med. Så han avslørte syndefallets følger, og vær i de møtene, da skulle du ha gode nerver, i hvert fall så skulle du kunne tåle en bibelsk avslørende forgynnelse. Han sier bak de ytre fasadene, inni dem så er det ormyngel og alt dette som du hører han sier. Der har djevelen til far, han satt og så på forsamlingen. Så sa han, i dag skal vi ikke ha noe vitnemøte. Jeg slipper ingenting, for jeg vet hva dere tenker å vitne om. Og det passer ikke i disse møtene mine, det dere tenker å si. Det passer ikke. For han sa, han slapp ikke til, for han visste hva de tenkte. Yeah. Så han kunne lese tankene. Han var Gud, og han var menneske. Gud i menneske. Pris til Herre. Ja da, han kunne avsløre det religiøse. Med all sin pomp og prakt og all sitt samarbeid med staten. Der hun sitter, denne velsmykka kvinnen, som er beskrevet i Johannes åpenbaring, så kunne han avsløre at det er den store skjøge. Det er den store skjøge. Og hun sitter der, hun sitter der. Så sånn er det. Han sier, hun som sitter der, hun er mor til alle løgnene, alle stygghetene, all djevelskapen på jorden er hun mor til. Hva er med så hun? Hun er den katolske kirke, og alle hennes døtre, det er de med staten forbundne kirkesamfunn. Sånn er det. Så Jesus han sparte ikke på konfekten. Det var en interessant mann å gå og høre på. Det var ikke folk. Underlig at folk flokket seg rundt ham, og synagogene var tomme, og de var så misunnelige og avundsjuke på ham, og samlet folk på møtene, men de gjorde altså ikke de skriftlærde. Så er det at vi leser om alle disse mirakler som han gjorde, jeg bare sier det for, vi et av de så er vi inne på i kveld, med denne mannen som Jesus spyttet i øynene på. Det var det beste øynesiden som Jesus kunne tilby, det var å spytte i øynene på. Så gjorde han det, og så er det sikkert at det er et helt register av under og tegn som Jesus gjorde. Ja, hvorfor gjorde han det, og hvorfor gjorde han det? Ja, så kan du jo selvsagt si han gjorde det, for det og det og det og det. Men i bånd og grunn så ligger det en preken bak hver eneste en av de tingene han gjorde. Hver eneste under var utvalgt til å bli en forklaring på en dypere liggende åndelig årsak. Og det er det mange av de tingene som jeg har vært inne på gjennom disse årene. Og noen av de som han helbredet, de hadde bare vært syk, kanskje i noen timer. Så jeg går bort til Peter, vet ikke lenger hadde hatt feber, men hun hadde sikkert ikke hatt feber i år etter år etter år. Men andre hadde vært syk i 12 år som blodsyke kvinne, og noen hadde vært syk i 18 år som den krumpøyde, og noen hadde vært syk i 38 år som man vil beteste dem. Så Jesus gikk inn i forskjellige tilfeller, og alt det har i og for seg og hver for seg en spesiell betydning. Noen som kom til møtene, vi leser jo her, at det var noen som brakte denne mannen til Jesus. Han kom ikke på egen maskin, han var blind, og noen, han måtte ha andre til å se for seg for å komme på møte. Ja. Og det er veldig fint hvis du har øyer som kan se for andre såpass at du ser at de får komme på møte. Og lederen på møte var det, at de førte han til Jesus. Du vet Jobb, han sier når han beskriver sin stilling i den tiden han var på maks velsignet Herren, så sier han, øynene var jeg for den blinde.
Og det trenger du og meg å være. Og når så gjelder det syn vi har i skriften, så vi som har syn og ser hva skriften sier, vi trenger å være øyne for de blinde. Ja. Vi trenger i hvert fall for å føre de blinde menneskene til Jesus, sånn som vi møter det her. Andre, noen kom av seg selv, andre de kom hjulpet av andre, sånn som den mannen, og noen kom hjulpet av foreldrene, slik som de barna, som de brakte til Jesus for at han skulle velsigne dem. Og selv disiplene var ikke fornøyd med alle som kom på møte. De mente disse har ikke bruk for møte, de bare hyler og skriker og bråker og roper på mamma eller hva det måtte være. Så de forsøkte å hindre det. Og noen prøvde å hindre andre, sånn som den serofenikiske kvinne, da hun kom på møte og roper og skriker og får datteren henne som er besatt av djevelen og ligger og skriker og hyler hjemme på sofaen. Så vil de få henne ut, få henne vekk. Hun forstyrrer oss. Vi er her nå for å hvile og ha ferie fra møter. Vi er jo avsides for å hvile oss. Og så kommer det til hersens kvinnefolket, og som ikke engang er en jøde, men en serofenikisk kvinne fra en hedensk stamme, så kommer hun her og blander seg inn, nå som vi har en skikkelig predikant siesta, forstår du? Så nå kommer hun, og så blander hun seg inn i hele opplegget. Så sånn kan det være. Og du husker Bartimeus, som satt der i veikanten til Jericho-veien, han ble også forsøkt å hindre i å få oppleve Jesus. Og sånn er det mennesker i dag også, som hindrer andre mennesker fra å møte Jesus. Så er det noen sånn som oss, som ønsker å være øyne for de blinde, og ønsker å føre dem til Jesus, og det er sånn som vi finner her. Det var noen fariserer som hindret folk å komme på Jesu møter. Og kom de på Jesu møter, så fikk de dem i hvert fall til å tie helt still, aldri rope et halleluja eller amen, for de som viste i møtene at de sympatiserte med Jesus, de ble utstøtt av synagogen. Ja, men vi har jo hatt noen sånne innom, har vi ikke det? Som ikke var velkommen i sine menigheter hvis de sympatiserte med det vi står for her. Så sånn var det jo med denne gutten som var blitt helbredet, var jo blindfødt, og de spør foreldrene, og ikke spør oss, spør han selv, han er gammel nok til å svare for seg selv, men unnskyldningen, som Jesus sier, det var jo evangeliet, sier unnskyldningen var at de var redd for å si noe som gjorde at de ble utstøtt av synagogen. Sånn er det, så vi møter mange av disse tingene her i den tida som vi lever. Vi leser for eksempel om fire stykker som kom med en båre med en mann og klatret opp på taget og fikk fyren med seg opp på taget og rev i stykker taget og firte han ned for Jesu føtter. Og Jesus sier at disse fire hadde mer tro enn alle de andre som var på møte. Så det er ikke alltid, vi vil tenke at dette var jo merkverdige, det måtte være noe merkverdige, de må jo være narkomane, jeg vet, eller noe må være galt med dem, når de river et stykke og tag og holder på å herje, og det drøsser nede i huet på alle fine folkene som sitter der, nede i hattene på alle søstrene og alle mulige, drøsser der murpuss og teilstein. Så de måtte jo droga, men Jesus sa disse fire der oppe på taget, de har mer tro enn de som kom inn gjennom hovedinngangen. Så det hender av og til at Jesus ser på troen på en annen måte enn det vi ser. Så her er det at, du vet, den serofenikiske kvinne, Jesus sier om henne, og han sier om denne høvelsmann i Kapernaum, husker du han som kom og sa til Jesus, jeg har en dreng som ligger hjemme, han er verkbrud, han er krøpling, han er helt fullstendig maroder, og han er høvelsmann i Kapernaum, og da sier Jesus, heller ikke Israel har jeg funnet den tro som disse som ikke er i menigheten var. Så på utsiden av menigheten, sier Jesus, er det folk med større tro. Den serofenikiske kvinne viser det, og denne høvesmannen som er ansatt av det romerske styringsverket, han er her som en politisk stilling her i samfunnet. Han har mer tro enn disse prestene som går ut og inn, og som er så salige, og ser så salige ut. Så sånn kan du se at Jesus, han vurderer ting annerledes om oss. Noen søkte Jesus sånn, og noen søkte han sin. Men Bibelen forteller faktisk om noen som ble så begeistret, og Jesus bruker som en beretning, at en som søkte etter perler, og så en perle, og han kjøpte hele akeren for å få tag i den lille, bitte lille runde katten der, som var en perlemor, dette her, for å få tag i den, så solgte han alt hva han eide. Kvittet seg med hus og heim og bil og båt og hytte på fjellet, kvittet seg med møbler og kvittet seg med hva han eide. Han solgte alle bøkene i bokhylla, jeg vet ikke hva han solgte, men han solgte alt hva han eide, og med den pengesummen så kjøpte han den skatten. Og så det. Så vi synger jo om dette i en sang, gjør vi ikke det? Om denne perlen i akeren. Jeg har solgt hva jeg eide av verdens gods.
nå er perlen alt hva jeg har. Så han fant den kostbare perlen og kjøpte akeren. Det var også noen i Bibelen som tjente han med alt det de eide. Denne mannen, han tjente Jesus med alt. Han hadde bare perle, og det var det han tjente Jesus med. Det var glansen fra denne perlen, det var verdien, det var teksten i denne perlen. Han så Jesus, han så evigheten, han så noe i denne perlen som gjorde at alt andre ble lagt til side. Er ikke det fantastisk? Det er sånn de finner den første menighet. De solgte det de eide. Det betyr ikke at de solgte alt det, men de solgte alt som de i høyeste grad kunne unnvære. Og skulle vi ha gjort det, så måtte vi ha hatt et gigantisk garasjesalg alle sammen. Det har ikke vært plass i garasjen engang. Men de solgte det de ikke hadde bruk for, og så la de alt ned ved apostlenes føtter, prise Herren. Ja da. Så leser vi Maria, hun helte denne nardosalven, en hel årslønn helte hun i huet på Jesus. Og det var klart at det var jo et fantastisk innslag som skapte en øyeblikkelig velsignelse, men også en øyeblikkelig irritasjon. Det er sånn at, vil du gjøre noe for Jesus? Uansett hva det er, så er det noen vil bli glad, og mange vil bli irritert. Ja da. Så sånn var det med Nathanael. Philip kom jo til Nathanael. Philip, han var ikke skeptisk. Men Nathanael var skeptisk. Kan det komme noe godt ifra Nazaret? Så sier Jesus, nå skal du høre her et øyeblikk, unge mann. Før du kom på dette møtet, så jeg det under fikentre. Var du der? Nei, jeg var ikke der. Legen mitt var her, men som Gud var jeg der. Som Gud var jeg alle steds. Men som menneske så var jeg her. Men som Gud så jeg det under fikentre. Ikke det dyrbart? Det er jo sånn som vi kjenner han, og det er sånn som vi forkynner han, vi som tror på dette her. Det er noen som det er noen som kunne si sånn som da Philip møtte Nathanael, så sa han, nå skal du høre til Bibelen, Nathanael, han som Moses og profeten har talt om, han som Bibelen har talt om, han har vi funnet. Det er få rundt omkring i menigheten i dag som kan si det, at han som Bibelen taler om, han har vi funnet. Han som Luther har talt om, han har vi funnet. Han som Ellen Goldra Wight talt om, han har vi funnet. Han som Russell talte om, kan de oversette seg, han har vi funnet. Men hun sier han som Moses og profetene, han som hele det gamle testamentets 39 bøker, og Jesus sa, det er om meg det dreier seg. Han har vi funnet. Det synes jeg er underbart. Så leser vi jo Bibelen om tre sanhedriner, tre som var med i det høye råd. De var med i det høye råd. Når jeg tenker på han har vi funnet. Jeg husker for mange år siden, for jeg var ung, så var jeg med i teltmøter i Evje. Og vi hadde teltmøter på dyrskueplassen der i Evje, der var sånn lokal setestalsk dyrskueplass, og der satt vi opp teltet. Gammel halvråttent telt som var kjøpt av Einar Rose, tror jeg det var. Så noen hadde lagret det sånn, ikke helt, det var fuktig, så det var lagret noe av det, i hvert fall så husker jeg en svær dame braset gjennom stolen hun satt på det selvdukstrekk som hun satt på, det revnet. Så hun havnet med baken helt der på gulvet og kom ikke ut igjen, for det var et tre stykker under kneet og et tre stykker midt på ryktavlen. Så da var møtet ferdig for henne. Det er sint. Så da vi fikk operert henne ut av den rammen, så strøk hun på det. Men det var ikke det jeg skulle si, men det var flere mennesker fra Setesdalen også. Ærverdige setestadsbønder kom der, og blant annet, og jeg løp med en gang jeg var ferdig å møte, så gikk jeg ned til utgangen for å hilse på folk og spørre om de var frelst, og hvordan det var. Og der kommer det en solid bondekar, og så sier jeg, er du frelst? Frelst, sa jeg. Jeg er badnadøpt. Ja, visst. Men du er jo ikke frelst for du blir badnadøpt. Så sa jeg, du er jo ikke døpt med den dåpen som står i Bibelen en gang. Ja, hva da? Så sa han, jeg er badnadøpt. Stender ikke det i Bibelen? Så sa jeg, det står ikke et eneste sted i Bibelen, for det står sånn og sånn. Og så siterte jeg 3-4 skriftsteder, så sa han, hva som stender der i den boka di, det betyr ikke så mye for meg, for jeg holder meg til Ludvig Hope. Jeg husker det som det var i dag. Jeg holder meg til Ludvig Hope, den gamle misjonssambandshøvdingen, en stor gudsmann på sin måte, men man kan i hvert fall ikke holde seg til han når det gjelder hverken dåp eller noe annet. Så
Vi finner for eksempel Paulus, han var en av Sanhedrinene. Han var ingen hemmelig disippel, det skal du ikke beskylde han for. Han holdt ikke hemmelig at han flyste av trussel og mot, og at han reiser og blir sprut av under hestehovene for å komme av sted og føre folk bunden og fengsle dem og helst av alt kappe huet av dem. Han var ikke noen hemmelig disippel. Det var han ellers ikke. Men da Herren frelste ham, så var det med et smell, pang, i bakken. Der lå han flat som en dansk pannekake. Der lå han rett ut. Og Herren tok hånd om han og filleriste han og førte han inn. Og han ble tvangsfrelst og nærmest tvangstøpt. Og, altså han sier, hva bier du etter? Hva er det du fomler etter din regjeringsmedlem? Hva er det du bier etter? Stå opp og la deg døpe for atvett i dine synder i det du påkaller hans navn. Amen. Men så finner vi jo med en annen som heter Nikodemus. Du vet, vi leser om han i Johannes 3. kapittel. Han kom til Jesus om natta. Det var Nikodemus. Han kom til Jesus om natta, og så finner vi ikke noe mer til ham. Jesus preker denne fantastiske, fine, lille Bibel for ham. Så har Gud elsket verden at han ga seg sønnen enebåren. For at verden som tror på han ikke skal fortapes, men ha evig liv. Og så preker han litt til ham om som Moses opphøyde slangen i ørken, skal menneskesønnen opphøyes. Alt dette, det kjenner vi til. Ok, men den talen fikk ikke den fyren på kne. Den talen fikk ikke den mannen til å forlate sin kirke. Han var nok rystet på sin grunnvoll. Men det som jeg bare prøver å komme inn på, det var en mann her som møtte Jesus og fikk synet igjen delvis. Han måtte ha en ny berøring for å se ting klart. Og sånn var det med Nikodemus. Han måtte ha en ny berøring. Han fikk se noe. Og i 3,5 år, for dette var det er jo Johannes 3. kapittel, det var hele begynnelsen av Jesu virksomhet, så han var sikkert rystet på sin religiøse grunnvoll. Han sa, vi vet at du er profet utsendt fra Gud, for ingen kan gjøre de gjerninger du gjør uten at Gud er med ham. Det visste han. Men allikevel så følte han ikke med på møtene, og var ikke fremodig, så han ble med. Så så er det at han kommer senere, 3,5 år etter, 1260 dager etter, så kommer han. Kommer han luffen med en svær krukke med balsam. En svær krukke som han hadde, som veide 100 pund. Jeg vet ikke om det er de pund som er da, da var det 50 kilo salvelse. Men han hadde gjemt på denne salva, kanskje i 3,5 år. Men nå er det at han vil salve og balsamere, som en annen farao, vil han balsamere et døpt legeme. Han ville ha med Jesus å gjøre, men ikke for han var død. Og det er litt trist for mennesker som vil ha med Jesus å gjøre etter de er død, eller en død Jesus, eller en død religiøs Jesus, og med det å gjøre. Men sånn var det med Nikodemus. Men så er det at den dagen som Jesus ble korsfestet, så er det at han kommer med denne salva, og salver Jesus, og fremstår, nå vil jeg ikke lenger holde det hemmelig, at jeg er en disippel. Jeg må frem med det. Der kom en ny giv over ham, og nå så han det klart. Så nå bekjente han det. Og så har vi den tredje fyren. Så har vi den tredje fyren. Det er Josef fra Arimathea. Han var også en hemmelig disippel. Og han gikk til Pilatus etter at Jesus var død og hekta ned av korset. Så går han til Pilatus og spør om han kan få hans legeme og legge det i sin grav. Og som ved et mirakel så får han lov til det. Og han legger det i sin grav. Og som ved et mirakel så fikk han senere legge seg i den samme graven. Og Bibelen sier at denne Josef fra Arimathea, han kjøpte altså et kostbart linklede. Det er kanskje det linklede som dette Torino-teppet er, når det kommer til alt. Så kan du si disse to, Josef fra Arimathea og Nikodemus, de var delvis helbredet. De var som denne mannen vi leser om her. De hadde fått et møte med Jesus, som hadde gjort noe. De så at denne Jesus ikke var noen vanlig mann som lå for rundt her. Han er ikke noen vanlig emissær som lå for rundt i bygdene og holder andakter på bedehuset. Han er noe mer. Han er noe mer. Men de vågde liksom ikke helt å tro på det før etter 2-3 år. Det tok 2-3 år før du står frem. Det er heller ikke slik på du og meg. Og vi alle sammen har sikkert vært med å vinne for noen på det her. Det er ikke slik at resultatet alltid kommer med en gang. Det er av og til at vi må vente på det. Det ser, og for noen det ser så klinkende klart ut i møtet, og du tror.
kjære Gud, dette var klart. Nå hørte jeg han sa det sånn. Og det er jo så klart at det er jo ikke en dåre som kan fare vill. Men de hørte det jo. Det kom jo direkte inspirert og salvet. Så sitter allikevel mange i salen som det ikke var så klart. Men det var, allikevel så ble de kanskje litt rystet på sine grunnvoller. Allikevel så ble de kanskje litt kjekke. Og de skjønte her ennå. Men allikevel så de det ikke klart. Selv om du har sitert 100 skriftsteder at Gud er en og ikke to og tre. Så ser de det, men de ser det allikevel ikke. Og sånn er det. At det er noen som er spontane og griper det. Og noen har en guddommelig evne til å gripe det. Du husker når Johannes sa, han fyren der inne som driver og steker fisk der inne. Det er Jesus, det er Herren, det er Jehova. Det er Herren, sa han, det er Jehova. Det er Jehova som steker fisk. De fleste har ikke en Jehova som steker fisk. Det kan kanskje være sønnen hans, men ikke Jehova. Men Johannes sa det er Jehova, det er Herren. Det er Herren, det er Jehova. Så, hva gjør Peter da? Hiv oss det over båtripa, enda han var naken. Kanskje han hadde badebukser, ikke ved det. Men i hvert fall så hiv han seg over båtripa. Og så han som ikke kunne svømme engang. Og da han senere sokker der tidligere, sokker selv, skulle, så skal han være frelst det jeg går under. Han kunne ikke engang trø vann. Men han fikk se Jesus etter oppstandelsen, så lærte han å svømme på stedet, og heiv seg på bølgene, og svømte så det fortsatt til land, for så det, mens der står de andre, de kom etter med båten. Det er godt det er noen fornuftige brødre i menigheten også, som passer på å få båten med seg. Og få de andre med seg, som ikke våger å hive seg på. Ja da. Har vi noen Nikodemuser? Ingen her i kveld som jeg vil se, nå ser jeg det jo, René, det er noen benkene her. Men jeg tror kanskje der ute i Eterland, der ute i Facebook-verden, sitter der en og annen Nikodemus. Som ikke vil at folk skal vite at hver eneste torsdag så lytter du til møter til en predikant som ikke de liker at du lytter til. Jeg tror nok det. Det er tusen og tusen som lytter til disse budskapene, og det er jeg veldig glad for. Takk skal du ha. Ja, ja. Så er det noen, så tenker man også som en predikant av og til, er du møter noen? Det der som jeg sa den gangen til det menneske, det gikk rett inn. Du hørte hva han broderen som innleder her sa, det gikk rett inn. Han følte at han satt på Herrens egne knær og ble undervist. Var det ikke det han sa her i innledningen? Så kan du tenke, det skal jeg sannelig si til neste mann jeg møter. Men det er ikke sikkert han, neste mann, føler det på samme måte. Nei. Og det er ikke timinga for det. Nei. Det er en tid for alt, og det er kanskje ikke sånn bra. Så av og til så må vi gjøre som David, husker du med David? Han hadde Goliat sverd, han kappet huet av Goliat. Og nå tenkte han at nå skal jeg bare ta det sverdet. Ikke sant? Nå er jeg kommet til makten, nå skal hodene rulle som en bror her. Så tenker han kanskje det er sverdet, men han pakket det inn i vatt. Og ventet til timingen var for å ta det ut av vatten. Det hender at vi må ta Goliat sverd, som vi vant sånn en mektig seier med, og bare pakke det inn en stund. Til neste anledning som Gud gir. Så vi ikke bare finner på noe av oss selv. Nå er det sånn at denne teksten som jeg leser, nå skal jeg snart begynne å prekke om teksten, rett før jeg sier hva. Ja. Så er det mange som bruker å tenne denne teksten, som er det eneste eksempelet i Bibelen, på gradvis helbredelse, på suksessiv og gradvis helbredelse over tid. Og det er jo selvsagt en stor trøst for de som ble bedt for når ingenting skjer. Ja, jeg føler meg kanskje litt bedre. Og så går og predikanten står og intervjuer de. Du hadde jo veldig ja, jeg føler litt bedre i magen, og jeg halter ikke fullt så mye som jeg gjorde før jeg kom på møte. Jeg har jo hørt alle disse vitnesbyrdene. Det fleste er det bare noe meningsløst tull og noe fjols og vass. Ja, for å trøste predikanten og trøste seg selv. Så det kan være sånn. Så det at det er noe gradvis helbredelse i Bibelen, det kan være en trøst for en del syke, og i minste skal det være en stor trøst for de aller fleste predikanter. Det skjedde ingenting, men det kommer vel etter hvert neste gang, gradvis. Men, og selvsagt så kan man kanskje bruke teksten sånn, men det er ikke det den er ment til. Det er ikke det den er ment til. Det ligger en dypere mening, sånn som i alle tekster.
at det er skjult noe i den. Sånn som at i melka, for eksempel, som kommer fra kua, som er ment å skulle være babymat i kuverden, eller alle pattedyr har jo melk. Alle hoene blant pattedyrene har jo melk. Og det inneholder jo da den føden som deres avkom skal ha. Melka er full av proteiner, av fett, av næringsstoffer, av B-vitaminer, av kalsium, alle mulige ting, som er helt nødvendig. Helt nødvendig. Men så er det at de voksne, de finner at jeg trenger ikke akkurat bare den babysiden ved melken. Så jeg ser at i den melken er det helt andre ting også. Der ligger skjult i melka, ligger det ost. Som jeg får frem hvis jeg bare vet hvordan jeg skal behandle melka. Det ligger rømme. Det ligger skjult i melka. Det ligger yoghurt. Og du kunne nevne, det ligger myse. Husk hvor mor lagt myseost. Det var jo all, av melk alle sammen. Og det ligger fløte. Og det ligger alt dette her. Så sånn er det i skriften. En hel masse ting ligger skjult. I et enkelt ord. Du vet, i det klare sollyset som har en farge, det lyse, klare solskinnet. Det er som å slå opp i dag på kontoret, noe som står i Habakkuk 3. kapittel og 4. vers. For i sollyset ligger det syv farger. Det vet du, det ligger syv farger. Du ser det jo i regnbuen. Så hvordan kan jeg få de fargene frem? Hvis ikke Gud sender denne blandingen av sol og regn. Når Gud sender denne blandingen av sol og regn, så kommer regnbuen. Som han lovte Noah, den skal være. Så fant altså en vitenskapsmann, det var Isaac Newton, i år 1669, fant Isaac Newton ut at hvis jeg tar et trekantet glassprisme, du vet som prisme sa, og setter den opp sånn, så ser jeg regnbuen på veggen. Så ser jeg regnbuen på veggen. Ja. Og sånn er det med Guds ord. Guds ord, det har et lys, men hvis du får en åndens prismestav, så kan du ut fra det ene ordet fremkalle. Og det sier Salmo, eller det er vel Jobb som sier det, at han delte lyset. Hvor var det ut av Herren delte lyset? Herren kan dele lyset. Og der står i Habakkuk 3:4, en glans som solens lys bryter frem, stråler, horn står det. Disse strålene er oversatt til andre bilder med horn. Stråler som omgir han, og i dem er hans makt skjult. Det er en sikinalys i Gud, som makten er skjult i. Den makten er skjult i strålene. Og disse strålene utgjør horn. De utgjør våpen som Gud har sendt ut med makt. I disse strålene, du ser, jeg ser solen. Men vi må også se at solen er ikke bare rund sol, men det er stråler som går ut med forskjellige oppgaver som hver av de strålene har, med sine farger og sine horn. Hvis du leser den engelske King James, som jeg sa du leser i dag, så står det i hornen. I hornen. I strålene er hans makt skjult. Det ønsker jeg å få tak i. Det er disse tingene som Guds åpenbarelses forkynnelse i ordet skal få frem. Slik at vi ser de skjulte tingene i Guds ord. At vi kan, som Jobb sier i det 7. kapittel, at det sprenger ganger, og sprenger du med dynamitt. Forstår du? Bare spør Jostein Andersson om dynamitt har i. Vi sprengte, så vi skremte vett av naboene på Eskeland. Men stein for i alle retninger. Ja. Noe moro må man jo ha. Men når du kommer forbi de første lagene, så kommer du til gullet, til sølvet, til de kostbare stenene. Jaspisen har sin bolig der inne. Det ser ut som det grå fjellet. Men bak det grå fjellet ligger det altså skatter som er skjult i mørket. Klenodier som er gjemt på lønnlige steder. Jeg bare vil minne om bryllup i Kana, det som er det som Johannes 2. kapittel. Dette sitt første tegn gjorde Jesus i Kana i Galilea, åpenbarte sin herlighet, og han sitt simple trodde på ham. Altså, simpelt tror du på. Ja. Ja, men tror du ikke alle på han? Nei, han så simpelt tror du på. Ja, men tror du ikke alle at dette vannet er blitt til vin? Jo, alle tror du på det, men bare noen få så hemmeligheten i hvorfor han gjorde vann til vin. Var det det som var det store miraklet? At han åpenbart sin herlighet?
Var det selve forvandlingen av vann til vin som var så stort? Var det der de så hans herlighet? Det var nok ikke det. For vi finner disse seks vannkårene av sted. De var at nå tomme. De står der tomme. Og hvorfor står de tomme? Jo, for disse 700 literne som hadde vært i disse vannkarene, de var nå brukt til å vaske bryllupsgjestene, slik at de kunne være rene til å spise. Etter jødisk forskrifter så hadde de gått gjennom en renselse. Og så er det Jesus, han kommer altså med noe nytt. Han vil røre til det ved deres øyne, så de ser klarere enn det gamle testamentet kunne vise dem. Det gamle testamentet viste at ved å vaske deg og tvette deg utenpå, som han sa, dere renser beger og kar utvendig, men innvendig opplever ikke noen renselse. Så nå skal jeg demonstrere en ny berøring av deres øyne. Forstår du? Nå skal jeg demonstrere en ny berøring, så dere kan se disse tingene på en klarere måte. For nå skal dere få vin som går inn i dere, og som renser dere. Ikke den vannet som bare kliner utenpå, og renser av smuss og, dritt og støv på utsiden. Men nå skal dere få en renselse på innsiden. Noe som vinen representerer ånden. Nå skal dere altså ikke lenger ha en lov som renser de ytre tingene, men ikke gjøre noe med hjertet. Ikke gjøre noe med det indre mennesket. Nå skal dere få vinen, sier han, og så er det at de er renset på den jødiske siden. Så sier Jesus til dem, fyll disse karen opp igjen. Og så gir han et helt nytt innhold. Men det nye innholdet, det viser seg at det har utgangspunkt i det gamle testamentet. Det nye testamentets vinforkynnelse henter forbildene i det gamle testamentet. Men det får en ny berøring, den indre renselse, forstår du. Så ser vi like etter dette i Johannes 2. kapittel, så går Jesus til tempelet. Så går Jesus til tempelet, og der finner han pengevekster og duekremmer og alle mulige slags folk som driver med business og gjør Herrens hus til røverhule. Så driver han dem ut. Han vil vise at mitt tempel er ikke bygd for den slags. Og hvorfor driver han dem ut? For at det skal bli plass for det som tempelet er bygd for. Ja. Og så kommer de inn, og så priser de han der inne i tempelet. Han driver disse som var der ut for å fylle med noe nytt. Så er det han. Jesus vil vise noe. Han sier jo livet, bryt dette tempelet ned. Så skal jeg få 3 dager bygge det opp igjen. Det er ikke noe galt med tempelet, men tempelet er bare skygge. Det er bare en skygge. Ja. Tempelet er ikke virkeligheten. Han sier for at han skal få tag i virkeligheten, så må du bryte dette tempelet ned. Og da Jesus 3 dager etter korset står opp igjen, så kom disiplene i hudet han hadde sagt. At det var når han sa, jeg skal bryte ned tempelet. Det var sitt legemes tempel han talte om, som skulle brytes ned. Og etter 3 dager, så skulle han stå opp igjen, i en ny dimensjon, priser det Herren, i oppstandelseskraften. Ja. Og her er det vi møter Jesus i denne teksten, i Betsaida. Ser denne helbredelsen i 2 akter. Først så denne blinde mannen. Han så folk som trær. Så han alt klart på avstand. Det er jo fantastisk, jeg gir. Ja. Jesus sa til ham, ser du noe? Han som er allvitende, kunne ikke han vite det. Bøtte han å spørre mannen, ser du noe? Hentet at Jesus stilte spørsmål for å få folk med seg i møtet. Ja. Det hender at han stiller oss spørsmål enn han vet det, men han vil at du skal si det selv. Ja. Det ligger en makt i det. Ja, så kan du si da. Denne mannen sa, jeg ser. Ser du? Ja, jeg ser mennesker. Ja, det, for meg ser jeg akkurat du som skauen. Så kan du da spørre ham, ja, så du det før? Nei. Men jeg ser det nå. Trær. Mennesker som går omkring sånn trær. Så kan du stille et spørsmål. Så han, eller så han ikke? Og så kan du stille et spørsmål inn i den religiøse verden. Ja. Ser du, eller ser du ikke? Ja, til en viss grad ser du. Men du ser ikke sånn som du skulle se. Ser ikke sånn at det er noen overbevisning inn i det. Han sier, jeg kan se mennesker går omkring. Jeg kan se mennesker går omkring sånn trær. Så rørte Jesu verden en gang til. Og da så han ikke skyggene og trærne som danset foran i en fantasidans, men da så han klart, med klarsyn på avstand. Så
Vet du, han sier det ligger foran her i teksten, at de skal se og se. De skal høre og høre, ikke forstå. De skal se og se og ikke kjenne. Det sa jo Jesus, det sier i det 6. kapitlet, at de skal høre og høre og ikke forstå. De skal se og ikke kjenne. Og sånn var med han her. Mange ser, mange troende, de ser klart. Men ikke klart. Derfor er de enda ikke løst ifra de 6 vannkarer. Og må innom loven og høre med loven om de er rene nok. Ja, jeg må endelig spørre Moses, er jeg ren nok? Jeg må ikke inn i ånden. Du verden, hvor mange har du blitt slått i huet av disse vannkarfolka som kommer og drasser med sine vannkar og sier, burde ikke du ha renset litt mer i disse gamle testamentlige vannkarer? Det er jo det vi må. Vi er jo alle sammen under loven, som Jesus frelst og taler i tunger som spruter. Så er vi jo under vannkarer. Jesus ventet til vannkarer og var tomme. De hadde ikke utført det som de skulle. Og så er det at han sier, fyll dem opp igjen. Så du kan bli fylt av ånden, så skal du ikke lenger fullbørde kjøles begjæring. Pris det Herre. Mannen så noen bare buskasser, og så la Jesus atter hendene på ham, og da sa han klart på avstanden. Var det første han så, tror du? Det første han så var Jesus. Tidligere hadde Jesus sett levende ut på en måte, men bare så levende som en vanlig busk. Buskmann. Han var så ut som et tre. Hva synes du apostlene? Jo, de fine, de. En ser ut som et epletre, en ser ut som et plommetre. Og så det er fine folk. Men noe mer enn trær, det er det ikke. Det er, du kan kalle de apostler, men det er aposteltrær. Det er noen som ikke ser noe mer. Og noen av dere som lytter til her i kveld, dere ser ikke noe mer. Og jeg bebreder det ikke. Men det er derfor jeg så preker litt til deg i kveld. Så er det, hvordan ser du Jesus? Du som er der ute, hvordan ser du Jesus? Ja, jeg ser Jesus. Men ikke sånn som dere ser han. Jeg ser han som den andre personen i guddommen. Vet du trenger da? Du trenger en berøring til. Du trenger en berøring til. Og hvem er da? Av den Jesus som du fikk på søndagsskolen på bildet. Nei, du trenger en Jesus i ordet. Du trenger ordets Jesus. Som kommer ut ifra ordet og rører ved dine øyer en gang til. Ja. Alt, alle skriftstedene for det er bare som grå. Det er bare godt og trist. Da trenger du en berøring, og så du, da trenger en berøring. Priser, det, vet du, han sier i Efeserbrevet 1:18, jeg skal strekke sammen. Da sier han at gi dem åndens opplyste øyne, så det kan være i stand til å forstå. Åndens opplyste øyne. Evangeliet, forkynnelse, menighet. Min forkynnertjeneste dreier seg om en ting. Det er å berøre menneskers øyne. Spytte dem i øynene. Hvordan går det an? Nei vel. Det var noe det Jesus gjorde. Og han sier, vet du, Johannes 17, sånn som han, Faderen, sendte meg til verden, så sender jeg dere. Det sier Jesus Kristus, jeg går og i dag den samme. Har du møtt noen Jesus som spytter folk i øynene sine, og han er i dag den samme? Det kan jo være at vi må gå litt hardere til verkstad for å få folk til å se. Men til Laodikea, så sier han, jeg råder deg at du kjøper av meg øyensalve. For helt åpenbart så driver du en menighet med medlemmer som ser ut som trær. Med predikanter som er bare busker og trær. Så du trenger øyensalve så du kan se. Ja, men er Jesu øyensalve? Ja, det får du på resept hos fastlegen. Nei. Den øyensalva, det var spytt. Han sier til Laodikea, det du trenger, det er øyensalva. At Jesus kommer inn i møtet, tar predikanten vekk fra talestolen, og kaller en etter en av eldstebrødene og de andre frem, og spytter de i øynene. Han sier han ikke det i din Bibel? At du må få øyensalva. Det er den eneste øyensalva vi leser. Den leser vi jo i kapittelet foran, der i det 7. kapittelet, så leser vi der, i den samme Markus, så leser vi det at han, i det 30. verset, han tok han avsides fra folket, stakk sine fingre i hans øre og spyttet og rørte ved hans tunge. Det var et annet tilfelle. Da spyttet han i ørene, og i dette som jeg leser i Bethsaida, spyttet han i øynene. I andre så spyttet han i ørene, og så stakk han fingeren inn i munnen, inn i tunga på ham. Det kan være han begynte å brekke seg, det tror jeg hadde gjort hvis noen stukket en predikant hadde stukket fingeren helt inn i munnen og inn i tunga, da tror jeg har fått brekningsfornemmelse. Men Jesus spurte ikke, hvordan liker du at predikantene stikker fingeren inn i munnen på det? Jeg tror vi kommer ikke nærme nok
Vi står for mye på avstand. Så skal jeg ikke utdype det noe mer, for det, da kunne det bli helt galt. Men Ja da, pris til Herren. Du er fornøyd med din omvendelse. Du ser omvendelsen. Kanskje knapt nok det. Men du ser ikke dåp. Jeg ser den dåpen som de har i kirka. Men du ser altså ikke dåpen i denne Jesu Kristi navn. Vet du hva du trenger da? En ny berøring av Jesus. En ny berøring av ordet. Det er ikke noe mer å si om det. Han, den som har sett meg, har sett Faderen. Har du sett det? Han sier, den som har sett meg. Nei, jeg har sett deg, men jeg har ikke sett Faderen. Jeg har sett deg, men jeg så bare Sønnen. Da trenger du en ny berøring, for Jesus er den som har sett meg. Han har sett Faderen. Ja, hva heter Faderen? Hva er mitt navn? Det er Emanuel, Gud, med dere. Ja. Har du ikke sett det, så trenger du en ny berøring. Ja, ja. Fullt av folk som hører på meg i kveld rundt omkring. Du sitter der, og du ser rundt deg på de andre som sitter rundt bordet sammen med deg, og ser kanskje på overføring av dette møtet på din TV, eller på din laptop, eller hva det måtte være. Se på hverandre, og si vi trenger en ny berøring av Jesus. Ja. Så vi får se klart de bibelske sannhetene. Ja. Da jeg fikk se, ser du alt av tokken? Nei. Men jeg trenger berøring av Jesus hele tiden gjennom ordet. Jeg trenger at hvert eneste ord stikker en hand frem og berører meg, og stikker fingrene inn i tunga mi, og fingrene og spytter i øret, så jeg får høre og se sånn som han vil. Fra den dagen Jesus viste meg at det er ikke slik at Jesus er i guddommen, men hele guddommen er i Jesus. Da forandrer hele Bibelen seg. Jesus er andre person i guddommen. Han er ikke noen andre person i guddommen. Hele guddommen er i ham. Han er ikke guddommen, men hele guddommen er i ham. Det var Kolossens som jeg vil si og veldig, veldig klart. Du ser videre i det 28. verset før jeg sier amen, så kommer de der i Caesarea Filippi, så sier de, hvem sier folket? Hvem sier dere? Amen. Hvem sier folket at de er? Noen sier at det er dommen Johannes, Elias eller en annen av profetene. De trengte en berøring til. Ja. De så at med Jesus er det noe av det som var Johannes, noe av det som var Elias, ildprofeten. Det er noe av det som var i de andre profetene. Han gråter av og til som Jeremias, den gråter på. Det er noe av dem du trenger berøring til. Så du sier, han er ikke dem. De var bare skyggebildene. Han er Jesus fra Nazaret. Da 1. Mosebok 28:11 har notert med, da Jakob kom til Betel, til Luz, så kom han ikke lenger. Og hvorfor kom han ikke lenger? Sola var ikke det. Det var mørkt. Og når det er mørkt, så kommer det ikke lenger. Når han da i stummende mørket, der i Betel, la seg til å sove i det tjukkeste mørket, da kommer Herren til ham med en stige. Da kommer det en stige som er reist fra jorda opp til himmelen. Og engler steg opp og kom ned. Prise Herren. Hans øye ble åpnet for en ny dimensjon. Ja. Han hadde kjørt seg fast. Han var kommet inn i mørket. Han kom ikke videre. Før Gud reiste en stige. Og når Gud reiste en stigen, så han ikke paven satt på toppen. Han så ikke Luther satt på toppen. Han så ikke Barra satt på toppen. Han så ikke meg sitte på toppen eller noen andre. Han så Herren sitte på toppen. Han sitte på toppen. Jeg har kjørt meg fast i mitt kristenliv mange ganger. Og jeg kommer ikke videre. Jeg møter veggen. Hva fører dette til? Og hva skal skje nå? Hvor går veien videre? Da har Herren i sin nåde kommet i mørket og reist en stige. Og plutselig så har han sett veien videre. Amen. Det er det. Trenger en ny berøring så vi kan se veien og gå videre. For menighetene kjørte seg fast. Så kom Gud og sendte lys gjennom forskjellige vitner. Og jeg skal ikke nevne de. Så vi trenger en ny berøring. Du har fått den hellige ånd. Men du har ikke fått alt av den hellige ånd. Du har fått noe, men vi trenger en fylde av den hellige ånd. Du har fått noe av det levende vannet, men du har ikke fått så begre flytter over. Det er mer å få. Det er en ny berøring. Det er enda mulighet til å senke begre ned, pris til Herren, så det flyter over. Vet du, det står i ordspråket 4:18, den rettferdige sti er som et strålende lys, som blir klarere og klarere. Klarere og klarere. Klarere og klarere. Hva betyr det? At det er et lys som viser deg veien fremover, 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 hjemover, fremover. Halleluja! Tror du på det?